Ja, nå har vi akkurat kjøsert og gått over alle ting, så det tror jeg fungerer veldig bra. Så nå skal vi ha oss en tur bort og fylle noe bensin og se over tingene vi har gjort og ta oss en liten testrunde. Vi kjenner ikke farvann i hele tatt her. Vi har jo ikke vært i Smøgen før, så vi har kjørt bilen ned her til, og det vet vi. Så derfor vil jeg bruke litt tid i dag og kjøre litt rundt og få se litt på, sånn at hvis i morgen vi finner, ligger fremme eller god, så må vi i hvert fall vite hvor vi skal henne.